Hallo og velkommen tilbake til Vlogmars, yay! I dag tenkte jeg å snakke om gaming er bortkastet tid. Jeg vil tro at de fleste som sitter og ser på denne videoen her vil si nei, det er ikke bortkastet tid. Og jeg er for så vidt til en viss grad enig. Fordi hvis man ser på gaming, så er det noe man gjør for underholdningsdel og jeg vet ikke, for å ha noe å slippe unna verden og oppleve noe nytt og litt sånne ting. Og det er jo for så vidt det samme som for eksempel TV og TV-serier og filmer og til og med bøker. Det er liksom, det er for underholdninga sin del at man leser bøker eller ser på TV og man slipper kanskje unna den virkelige verden litt. Og hvis det går for langt, så kan det jo bli en avhengighet. Tenk bare på det er masse gammelt folk som ikke kan la være å ikke se TV på kvelden, for eksempel. Og da er det jo det er noen slags avhengighet der også. Og jeg tenker sånn at hvis folk mener at gaming da er bortkastet tid, så bør de også se på for eksempel lesing, eller filmshowing, eller TV-titting. Da bør de også se på det som bortkastet tid. Og for så vidt så er det jo bortkastet tid, for det er jo alltid noe smartere du kan gjøre. Altså, i stedet for å lese en krimbok, for eksempel, så kan man jo ta og lese en historiebok, for eksempel, og lære seg noe, i stedet for å bare bli underholdt. Men så er det at vi kan ikke være fornuftig hele tiden. Vi kan ikke gjøre noe lurt hele tiden. Vi kan ikke gå på 100% hele tiden, og bare lære, gjøre ting man må gjøre, man må jobbe, man må få i seg mat, man må rydde huset, man må pusse opp, man må gjøre ditt og datt, og man må ha pauser, rett og slett. Vi er ikke skapt for å bare være fornuftig, vi trenger underholdning. Og da tenker jeg jo at gaming er en veldig bra form for underholdning, fordi at det er akkurat som alle andre typer underholdning. Og du kan lære deg ting, og du kan ha det artig, du kan være sosial hvis du holder på med gaming. Jeg kjenner veldig mange som har fått så mange venner bare fordi at de spiller. Og det er jo supert. Og det er ikke bortkastet tid å slappe av. Å ta et avbrekk. Det er det ikke. Og hvis det er noen som noensinne sier til deg at, vet du hva, du kaster bort livet ditt fordi du spiller. Så kan du si, ja, men hva er det du gjør i fritiden din? Åja, ok, du ser TV 3 timer om dagen, ja. Du kaster bort livet ditt på å se på TV. Huff og huff, det må du ikke gjøre. Det er bortkastet tid. Det er akkurat det samme. Selvfølgelig, som sagt, det kan jo selvfølgelig bli for mye. Man kan jo bli avhengig til spilling, men det kan man også til TV-titting og filmshowing og, jeg vet ikke, bøker. Er det noen som er avhengig av bøker? Jeg har en venninne som, når vi var yngre, så måtte jeg ta ifra henne bøkene når hun kom på besøk. Fordi at når hun kom på besøk til meg, så satt hun seg på gulvet og begynte å lese i blad jeg hadde, eller bøker og sånn der. Så jeg måtte fysisk liksom plukke det bort ifra henne. Men jeg tror, jeg vet ikke helt. Men man kan sikkert bli avhengig av bøker også. Og det er sånn med det meste. Man kan bli avhengig til så mye rart. Og da er ikke gaming liksom den største synderen, tenkte jeg å si. Gaming i seg selv er ikke farlig. Men selvfølgelig har man andre ting man burde gjøre, som man utsetter eller kutter ut for å spille, så kan det jo bli litt dumt da. Da blir det jo litt som at gaminga er bortkastet tid. For at hvis du for eksempel kommer hjem og så tenker jeg, ok, men i stedet for å lage middag til familien min, så setter jeg meg ned og game. Og så blir det kveldsmattid, og så tenker du, ah, nei, jeg orker ikke ordentlig noe kveldsmat. Jeg vil heller spille, liksom. Da blir det jo på et vis litt bortkastet tid, fordi at det er noe mer, noe annet du kunne gjort i stedet. Men man må bestemme selv om det er verdt det, eller ikke. Jeg vil jo si at det å lage middag til familien sin er kanskje litt viktigere enn å game. Da kan man heller game når ungene søver, eller det er kveld.
og du ikke trenger å gjøre noe. Man kan bruke fritiden sin på game. Man trenger ikke å bruke liksom, den fornuftige tiden til å game, hvis det logisk. Kanskje. Jeg tror det har vært logisk. Kanskje. Så nei, hva synes du om det her? Gaming bortkastet tid? Jeg tipper at de fleste vil si nei. Men kan jo hende at dere har noen andre ideer eller tanker som jeg ikke har tenkt på. Hvem vet. Og så vil jeg si takk for at dere så på. Husk å sjekke ut de andre Vlogmars-videoene. Ikke bare mine, men de andre sine også. Og ha det bra!